Onsdag, det betyr Bjerke, og det betyr V76. Jeg har funnet frem penn, og har papir og program, og Espen, du skal hjelpe meg å sette opp en bong, eller I hvert fall starten på en kupong, og vi går rett og slett løs I første avdeling. Ja, vi gjør det. Det et løp, for jeg tror det står mellom fire hester, men et objekt som ikke så mye spilt, med en Glacius Vici. Jeg tror det god sjanse for at Lennesvik klarer å beholde sporet. Han står I spor 8 her, og så ser vi jo Ohio Royal, da, som står I spor 6 nå, står jo innenfor I spor 5, og det ser ikke ut som Lennesvik kjører all verden. Jeg tror det god sjanse for at han beholder teten, og derfor skal det være en ganske kolde sjanse. Måtte jo bruke en speed midtveis her, og kjørte til, og fikk overtatt teten. Klarte ikke å stå for det hele veien inn Glacius Vici, som vant gangen før, da fra tet. Og møter noen bra her, selvfølgelig Ohio Royal, som passerer innom mot målet, den var god igjen. Jeg tror det veldig dødensrisk der nå. Du har nummer 9, Indiana Jon, som herlig navn for øvrig, som favoritt. Og, aldri tapt, 3 av 3, og kan fort vinne igjen. Det ikke noe tvil om det, jeg vet liksom ikke helt hvor god hesten men nå det bakspor da. Og må jo ha litt rande flyt, fra, selv om det ikke så mange hester I feltet, så vi får se. Man er det en riktig favoritt? Jeg synes det utifra at, eller jeg skjønner den blir det, utifra at den har 3 strake seire, og har blant annet slått Ohio Royal tidligere, som slo Glacier Switch for litt siden. Nummer 7, Royce Rolls, så vi også I dette klippet, da hamnet litt for langt bak, og ble vel 50 mål Royce Rolls, som jeg ser den fjerde med vinnersjans. Men nummer 1, Glacier Switch, det tror jeg fort kan være en hest som leder hele veien. For å være et fint løp for norskfødde treåringer. Vi går til V76-2, der har vi også 2600 meter, og vi har 4- og 5-åringer som jeg kan se, så alle norskfød. Hva gjør vi her? Her tror jeg vi skal ta en sjans på nummer 7, Paulinho. Jeg tror den fordel av distansen. Det nummer 3, Donatelle Viking her. Det vurdert et lås der. Donatelle Viking her som rask ut og ta fort teten. Klarte ikke å koble grepet da han sist på Goodman Bear. Jeg trodde at han skulle klare det. Kjomsland tror nok kanskje at han hadde kjørt på litt og lagt litt mer trykk der, så kunne det ha gått. Paulinho, som veldig sterk, slo jo blant annet Melby Frodo da, I løpet på Birevarvel 28. juli, klinka til og tokne den. Melby Frodo, som lett holdt unna for nummer 2, Roi du Monde, sist I Sverige. 3 Donatelle Viking her, det det som motbudet, men 2600 meter og innsatsen sist, litt usikker på det. Altså. Jeg tar en sjanse jeg på nummer 7, Paulinho. Veldig interessant, så langt sånn som markeringen står nå, med 17,6%. Vi skal til V76-3, det et Monté-løp, og favoritt nummer 4, Lille Amar. Ja, det en riktig favoritt, og Lille Amar god I Monté. Har vunnet 4 Monté-løp, alle på Biri, da. Så har ikke vunnet på Bjerke. Jeg vet ikke hvor mye han skal ta hensyn til det. Var bra sist 16. september, og vinner enkelt her, men kan jo ha litt sånn ja, plutselig så kan den finne på noe og ikke være spille helt på lag Lille Amare, og etter den så det veldig åpent rett og slett, da det nummer 7 Hugo som bra, 8 Lomegant en bra Montéhøst Montéhøst, 5 MO Fantoma har jo gått 1 Montéløp, det lenge siden fått et løp I kroppen og et sulkeløp spennende å se den I Monté på ny 2 Pavia Arkilla, gikk jo et kjempeløp på Leangen, tappte jo 30 meter på gallop og satt I 7 utvendig og ble tredje til slutt. Da sto jo første ansporet stille, det må sies, men allikevel så gikk Pavi Arkilla et bra løp. Nummer 1 Theo, Monté debuterer. Hvor god den I Monté? Men så her blir det en eller mange, så 4 Lille Amare en utgangshest. Ja, og så kan vi legge til at det knallhardt I Monté-championatet, og det helt likt på første og andre plasser, men Helene Kolle foran på antall tredjeplasser, så her kan Kvasnes røkke fra. Vi blar til V76-4, og det et hoppeløp over sprint, og du sier til meg her I forkant at det en favoritt I fare. Jeg tror det, med en stjernelykke. Jeg tror det en favoritt I fare. Jeg var god på Leangen sist, og gikk vel 25 siste 800 meterne, men litt usikker på startsiden om man klarer å beholde sporet her. Bjørnbøtt ganske startraske hester utenfor, blant annet med 5 Lillil, men det så bra ut sist, og det denne overflydd varianten av hvor jeg tror det kan bli litt trøbbel om å kanskje ut igjen og kommer av ut. Ja, så jeg tror det litt mye spill på noe med en stjernelykke. 5 Lillil, det en hest som møter kanskje litt tøffere hester nå, I hvert fall grunnlagsmessig da. Lillil. 2 strykninger vi ser, nummer 6 og 11, de starter ikke. Du har nummer 3 Almorinda som I form, fått vunnet 2 løp på rappen her nå, og
Jens Alm, han har gjort det bra med Norinda. Nummer 9, Hadanuri, den skal ut første gang på sprint. Det synes jeg er spennende, for det er en hest som kan gå litt. 8 Moline gikk et bra løp etter pause sist, og litt vanskelig til, men det er klart med disse strykningene så er det en fordel for Moline. Og så har du kanskje nummer 2, Solva, som har fått et løp i kroppen. Var ikke all verdens, da er jeg litt usikker på om sprint er den beste distansen for Solva, men det er en hest som gjør det bra innimellom, så 53% på den med en stjernelykke, det synes jeg er for mye, så jeg kommer til å flate ut mer. Ja. Mange hester med fin programrad, og favoritten den er i fare, mener Espen. Vi blar til V76-5, og her mistenker jeg at banken din kommer. Ja, nummer 4, Magic Tile, var jo bra i kvalet til Hoppedarby, nei, til, ikke til Hoppedarby, til Darby. Nei, til Darby. Darby, tror jeg vi sier. Til Darby, ja, sier vi. Ja, det er det. Så det var hesten, og nå sist så ble det veldig enkelt for Magic Tile som vinner sprettlett. Så det er startsiden. Nå med en Spring Love, jeg leser meg til i Stadskirka at den var stiv og størrelse sist, og åpnet ikke så bra som tidligere, men at eierne vet hva som var problemet, og at de har noe gjort med det, uten at man egentlig står hva det var. Så jeg er spent på hva det var for noe med Spring Love. Den er jo rask ut, og hun sier jo at hun skal prøve å sitte tett hele veien, Kvasnes. Jeg tror det kan bli for tøft. 4 Magic Tile tror jeg er et par hakk bedre. 11 Harley er jo den hesten som er motbud der, og kanskje også Springlow fra Teta hvis det skulle bli veldig rolig kjøring, men det tror jeg ikke det blir. Jeg tror Høytom klinker til, ja, og stiller et ordentlig spørsmål til Springlow, og da tror jeg at Kvasnes faktisk slipper. Magic Tile, som har gjort 2 fine løp i regi Karina Budøyne etter at hesten kom tilbake fra Ontensteiner i Sverige. Vi går til V76-6. Her sier du at en hest i ny regi må passes på. Ja, det er nummer 2, Ursula Hors, som har gått noen knalløp innimellom, men det har blitt gærent så å si hver eneste gang. Og det kan bli gærent nå, da, i og med at hesten står i spor 2 på Volte. Dette er fra løpet på Jarlsberg 9. juli, hvor hesten avslutter bra Falcon Dragon vinner, og vi ser at Osbjørn Tengsel kommer ut i banen med Ursula Hors, som nå er i regi Erlend Rennesvik. Han uttaler at hesten har fungert bra i trening og kommer ut med helstengt hodelag og skal gå barebeint på alle 4 beina. Jeg synes det er kjempeinteressant på nummer 2, Ursula Hors. Nummer 4, Bad Night Cold Soul, har jo vunnet 3 løp på rappen og er favoritt fra spor 4 her, og møter litt tøffere motstand. 6 Darko er vel den jeg setter kanskje først sammen med Ursula Hors, for det blir jo litt synsning selvfølgelig når Nes kommer ut i ny regi. Og så skal jeg nummer 12, V&M i Bergen, prøve å hente 20 meter på en sprint. Da. Det tror jeg kan bli tøft. Men 2 Ursula Hors, det er kjempespennende. Du nevner Darko nummer 6. Tenker du på starthurtighet og sånn, at den har nok starthurtighet til å komme til tett? Ja, han tok jo teten sist da, på åring fra spor 6, så den er jo bra uten, og så kommer han til å klinke til. Men vi får se hvem som får teten her. Det er en litt åpen startside. Ja. V76-finalen, det mener du rett og slett er et eneste stort garderingsløp? Ja, jeg vurderte et objekt der, men jeg synes det er såpass åpent, så jeg synes det er et garderingsløp. Du har nummer 3, Skaugarasken, som var dårlig sist, men som har levert veldig bra innsatser hele tiden. Du har nummer 11, Brennebalder, da, som er god nok her. 2 Edens Odin var den hesten som jeg vurderte objekt på. Galopperer her inn mot den første svingen i løpet på Bjerke sist, og det ble egentlig helt stengert. Han ble hengende etter det, og så kommer han faktisk ned i 3. innvendet, da. Kai Johansen. Og ut i oppløp så får han ryggen på Lørjetrollet og Hande, og så kommer han innvendig der igjen og leverer et bra oppløp og blir andre bak fløya, som var god for dagen. Så Edens Odin skal på tidlig. 3 Skrevgarasken har nevnt, 11 Brenneballer har nevnt, 10 Lørjetrollet så vi her. Vinner ikke så ofte Lørjetrollet, men har gjort det fint for Hande i det siste og gått flotte løp. Da har du med 6 Metula, da, som er en notorisk galoppør. Umulig å på en måte stole på den. 9 Førlands Odin står i det sporet der som kanskje ikke er det beste, i og med at hesten er best der foran, og her må det bli et løp bakfra. 7 Spiklasse, spor 7, galopperte som andre i mål sist. Vant gangen før. Det er et veldig åpent løp, hvor jeg vil i hvert fall bruke de jeg har nevnt nå. 2, 3, 6, 7, 9, 10 og 11. Med kanskje nummer 2, Edens Odin, som en 1 poenger på et system. Ok, ja. Jeg noterer så blekket sprutet her, som ja. Du ser. Jeg har nemlig, som jeg sa, tenkt å levere en kupong, og skal selvfølgelig strø på med noen egne vurderinger. Hvis du har tenkt å gjøre akkurat det samme som meg, så må du huske å gjøre det før klokka 19, og så må du få med deg oppsnakket i hashtag V76 fra klokka 17.30. Lykke til!